Det vinteren 24. Det en fisker. Det et vann. Der bor røya under isen. Prosjektet å finne ut når den biter. Jeg liker å fiske. Da jeg var yngre la jeg fra meg redskapen tidlig på høsten, og lengtet etter at våren skulle smelte isen så jeg kunne begynne å fiske på nytt. Jeg hadde selvfølgelig hørt om isfiske, men å sitte på samme sted og se ned i et hull for å håpe å få en fisk eller to, hørtes vanvittig kjedelig ut. Dessuten fryser jeg lett, og spesielt på hendene. Lite fisk og masse frysing, det kunne da ikke være det store, tenkte jeg. Men jeg tok feil av begge deler. Jeg bor 5 minutter fra Hadestuvannet. Det veldig lett tilgjengelig, og i helgene kommer det ofte isfiskere fra hele området. Noen kommer med avansert utstyr som en diper, som koblet til en telefon. Med ekkolodd finner de både ut hvor dypt det i vannet, og om det fisk der. Men om fisken biter, en helt annen sak. Fra sommeren kjenner jeg noen plasser hvor fisken biter, og jeg prøver der. Og jaggu biter det på en fin abbor. En annen dag får jeg sammen med sønnen min 4 stykk på en times fisking. Ingen tvil om at det liv i vannet. Abboren gyter om våren, og dersom den full av rogn, det lite kjøtt på den om vinteren. Derfor foretrekker jeg å fiske etter røye på vinteren. Røya ligner på ørreten. Smaken bedre, synes jeg, men det gidder jeg ikke krangle med noen om. Men fakta derimot at røye bedre å fiske om vinteren, fordi den liker kaldt vann. Og jeg har funnet ut at den en morgenfisk. Og siden jeg en morgenfugl, så passer det utmerket for meg å være røyefisker. Og kommer seg av gårde i mørket på ski til et røyevann på Romeriksåsen, oppleve soloppgangen der, og vente i spenning til røya skal begynne å bite, alt annet enn kjedelig. Dette fantastisk friluftsliv. I år vil jeg prøve å finne ut hvilken måneder på vinteren røya biter best. Noen sier tidlig på vinteren, og det har jeg allerede selv erfart. 16. desember fikk jeg masse røye og en flott ørret. Andre mener om våren. Jeg har lyst til å gjøre mine egne erfaringer. Store Snelling ble stedet for mitt prosjekt. Dette ikke noe hemmelig vann. Her masse fisk, og alle hjertelig velkommen til å prøve. Det fiskes alt for lite. Det å få opp fisk vil bidra til kultivering av vannet. Snøen bærer når jeg har skiene på. Jeg tester med skistaven om det mye overvann. Nei, helt tørr. Jeg har laget meg noen ekstra votter som jeg kan ha på. Og så fra tømringa så har jeg et lite tips. Lærfett.
Det kommer både til å bli kaldt og vått. Om man beskytter hendene med litt lærfett, så hjelper det. Da har jeg både votter og hendene fri. Og er det en periode hvor det ikke skjer noe, så kan jeg ta over hettene. Til verks! Isen er veldig tjukk. Det har kommet mye snø som har presset ned isen, og overvannet har blitt til mer is. Kun det nederste laget er blank og fin stålis, som er blitt dannet på høsten. Røya går gjerne på gruntvann om vinteren. Cirka her hvor jeg borer, er den grunne midt ute i vannet. Om jeg siktet helt riktig, vet jeg ikke. Jeg borer derfor flere hull i nærheten, som jeg kan prøve å fiske i. Sånn en liten tass, ja. Litt større. Ja, den er det litt mat i. Nå begynner det å bli størrelse på fisken, ja. Ja! Jeg har to forskjellige maggot. Den her, den skal avgi spesiell lukt. Også en kunstig maggot i jordbærmarinade.
Ja, ja. At den vanlige maggoten funker, det har jeg jo bevist allerede. Så var det denne kunstige. Nå blir det lukt av lærfett og jordbærmarinade på hendene mine. Vær så god. Det kan jo hende at jeg har fisket opp de som var der akkurat nå. Det trenger jo ikke være noe gærlig med den maggoten da. Det var stille, gitt. Kanskje skal jeg prøve i det andre hullet der borte. Det kan jeg gjøre. Det går an å sette fra seg pilkestanga i snøen og håpe på at noen biter på. Det finnes også fine bjeller som varsler når det begynner å skje noe. Men er man i et annet hull i mellomtida, mister man ofte sjansen til å dra til i rett øyeblikk. Jeg har opplevd aktiv fiske som det mest effektive. Det har blitt stille, ja. Det som er litt ålreit med den med lys på, er at jeg kan kikke ned i hullet og se om den begynner å bevege på seg. Som regel så begynner jeg med den for å lokke til meg fisken. Og avslutte med mormyrska. Alle maggot-typene funker. Det er jo ikke de største fiskene jeg har fått, men det her er jo fin size. Jeg skulle jo så absolutt tatt meg en tur litt rundt omkring og prøvd litt forskjellige plasser. Jo flere hull man borer, desto større sjanse er det å få fisk. Men her er det en grunne midt uti, med kanskje vanndybde på en god meter. Og her kommer fisken innom hele tida. Kanskje på tide å pakke sammen. For bra med fisk. Jeg etterlater meg merker i snøen. Noen hull i isen og blodflekker fra fisken jeg har tatt. I dette ligger en dyp sannhet som gjelder for oss mennesker. Hver dag mister dyr liv
for at vi skal få leve. Som regel ser vi ikke det fordi andre tar seg av det, og vi kjøper kjøtt og fisk i butikken. Men at noen mister livet for at vi kan leve, forblir et faktum. Gud sa til Noah: «Frykt og redsel for dere skal være over alle jordens dyr, himmelens fugler og over alle fiskene i havet. De er gitt i deres hånd. Alt som rører seg og lever, skal være til føde for dere.» Blodet i snøen minner meg også om en annen sannhet. Gud lot sin sønn Jesus Kristus lide og dø. Hans blod ble utøst for oss, slik at vi skal ha livet i Gud. Johannes skriver: «For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham.» Dag 2 av prosjektet mitt. Dette er ikke noe dag for å legge ut på en koselig fisketur. Det er stiv sønnavind, og det er spådd masse snø utover formiddagen. Men jeg vil trosse været for å lære om fisken biter i all slags vær. At sønnavind er bra for fiskebet, vet jeg fra sommeren. Men har det noe å si for fisken under isen på vinteren også? Det kreves litt mer forberedelse i dag enn ellers. Jeg har tatt med meg telt for å få ly for vinden. Dette ble brukbart. Så er det bare å håpe at jeg har treff i riktig sted igjen da. Det er et svært vann, men jeg tror jeg fant igjen stedet fra sist. Nå blir det spennende. Ute så holder det på med snøgevær og blåst, men her inne er det faktisk ganske ålreit. Men jeg får ta på meg genseren. Det ble mye forarbeid til å pilke litt. Da tror jeg det blir også mye bedre. Da kan moroa begynne. Om det snør. Å ja. I dag har jeg med meg en ny mormyrska. Vi får prøve på den. Kanskje skal jeg prøve denne kunstige maggoten. Jordbærmarinade. Det er en bakdel med denne jordbærmarinaden, at den ligger i vann. Og vann er ikke noe særlig å krafse i når det er kaldt. Her skjer det ting. Det er ivrig den der fisken i dag. Å ja. Den var litt penere. Kunstig maggot. Funker som bare det. Ja, gjør vi sånn. Da er du deb.
Morgenrushet er dessverre over for i dag. Når fisken ikke biter lenger, tar jeg meg en tur ut. Kanskje blir det noe hvis jeg borer et stykke unna. Nå var det dødt. Og det er ikke koselig der ute, nei. Man kan ikke bare være fint å være fisker. Men nå fikk jeg prøve, da. Jeg har jo alltid trodd at nordavind, det er dårlig fiskebett, og det har jeg opplevd. Men sønnavind, sånn som nå, det pleier å være bedre. Så det stemte igjen. Ja, er det en siste en som prøver å bite her? Det var nesten ikke noe maggot igjen på den. Da sier jeg takk for meg. 8 røyer tok jeg, og en tøff friluftsopplevelse ble det i dag. Da mine hender begynte å bli blå og kald for noen år siden, trodde jeg at jeg aldri kunne klare meg ute på en slik vinterdag igjen. Men jeg klarte det likevel, så dette er så absolutt en seier. Og hjemme venter noen nydelige fiskemiddager på meg. Takk, Herre, for denne turen også. Jeg gleder meg til fortsettelsen av isfiskeprosjektet.